Truls Paulsen var kongen av curling og millimeternes mester. Truls og laget hadde vunnet absolutt alt. Du må stå opp. Pelle skal tisse. Det slått nok til hvert, eller? Hvordan går det egentlig med det? Kyss Pelle. Se på meg. Det går da lik på sykehus med lungekollaps. Si maks 2-3 måneder hvis han ikke finner en donor. Truls må kjempe sin hardeste kamp noensinne. Vi skal redde revene av hvordan. Ja, vi må jo samle gjengen og vinne NM i curling. Og redde Gordon. Ses vi på banen. Kongen av curling må vinne. Koste hva det koste vil. Jeg har speed hos det, ja. Hei! Håmon står for fall! Ikke ordet nå! Faen! Faen!